Ja. Jeg skal dra gjennom og forsøke å forklare kort klimarisiko som en slags innføring i det temaet. Og der, vi begynte med det tidlig. Vi er nok ikke de som har jobbet mest med det, tror jeg det er andre som må ta si. Men vi var tidlig ute med å ta det som tema, for vi så at dette her var et område som ville komme og ha stor betydning på mange områder. Jeg skal si bare bitt litt om klimastiftelsen først. Vi skal bidra til at det skjer endringer som innebærer at vi kutter utslipp raskest mulig, og vi skal gjøre det gjennom kunnskapsdeling og informasjon. Og vi har masse gode relasjoner med akademia rundt i hele landet, som er viktige støttespillere for oss, og sånn at vi kan være trygge på at vi har backing fra kunnskapsmiljøene, enten det er NTNU her i Trondheim, det er Bjerknessenteret i Bergen, det er SISER og så videre, så er de med i vårt nettverk. Og så tørte vi etter hvert å begynne å kalle oss Norges grønne tankesmie. Det har på en måte vært helt fra starten av, men de siste årene så har vi liksom prøvd å gjøre det tydeligere. Vi ligger dette skjæringspunktet mellom akademia, næringsliv, politikk og media. Her skal vi virke og prøve å få ting til å skje fortere enn de ellers ville ha gjort. Og så har vi da dette publisist-genet, som gjør at vi er opptatt av å drive med utgivelser av forskjellige slag. Enten det er 2-grader-magasinet, det er energi og klima, eller det er frokostmøtene som vi har, så jobber vi med redaktørplakat og kan da mene det vi vil, inntil vi blir avsatt. Og det er en veldig fin trygghet å ha med seg når du driver dette feltet. Og det er fint for de som er støttespillere for oss også, fordi de kan bare si, hvis vi gjør noe som er kontroversielt, så kan de bare si, ok, ja, men de der folka der, de har redaktørplakat i ryggen, og da trenger ikke vi ta ansvar for det de måtte mene. Ok, klima og klimarisiko. Det har jobbet veldig mange, mange, mange år med klimautslipp og reduksjon av klimagassutslipp, enten det er i kommuner eller det er i bedrifter. Og da er fokus gjerne, hvordan kutter vi egne klimagassutslipp? Når vi snakker om klimarisiko, så vipper vi dette her litt rundt og begynner å spørre, hvordan påvirker klimaendring og klimapolitikk vår kjernevirksomhet? Enten det er en kommune, eller det er en bedrift, eller et land. Så kan en snu liksom perspektivet rundt, og da må du stille litt andre spørsmål. Det er en graf her som er hentet fra klimarisikoutvalget, som har sett på hvor stor sannsynlighet er det for ulike nivåer av temperaturstigning gjennom dette 100-året. Og når dere ser på den, så ser dere at den det mest sannsynlige, altså der det er størst sannsynlighet for at vi havner, er sånn 3 grader. Men det er også ganske sannsynlig, i hvert fall fullt mulig, at det blir vesentlig verre enn det. Og 3 grader er mye. Så poenget her, jo større økning, jo mer alvorlige klimaendringer vil vi oppleve rundt oss. Og hvordan er det du da skal oversette dette her til økonomisk eller finansiell risiko. Det er gjort et stort arbeid de siste årene med å systematisere og prøve å lage noen få litt orden på hvordan alt dette her kan tenkes å henge sammen. Og da er det skapt noen kategorier, utviklet noen bokser vi kan putte ulike former for klimarisiko inn i. Ene delen, fysisk risiko, handler om klimaendringer. Overgangsrisiko handler om forandringer knyttet til klimapolitikk i ordets aller videste forstand. Og så har vi ansvarsrisiko, som handler om hvordan man kan bli saksøkt, eller om søksmål, mot beslutningstakere i land og selskaper som enten har ansvar for store klimagassutslipp, eller som har vist manglende vilje til å forutse økonomiske tap på grunn av strengere klimakrav, for eksempel. Jeg skal gå inn disse her forskjellige kategoriene litt grundigere med dere nå. Og dette er en veldig nyttig
sorteringsbistand og se det på denne måten. Den fysiske klimarisikoen den deles gjerne inn i både den akutte og den kroniske varianten. Den akutte handler om mer styggvær, mer uvær og skader knyttet til det. Det ser vi at skjer. Vi ser det skjer over hele verden. Det er stadig en eller annen hendelse som innebærer at den blir minnet om at her er det mer ustabilt og farligere vær enn før. Den andre kategorien den handler om, som du gjerne kalles kronisk, den handler om effekten av endringer som over tid forandrer rammene og grunnlaget for samfunnet og næringsliv. Jeg tok med den her fra sommerskisenteret på Galdhøpiggen, som da nå er utsatt for det at den breen smelter, og så må de da rigge dette her annerledes og håpe at det funker greit noen år til oppe der. Et annet sånt eksempel er jo denne siste algeoppblomstringen i lakse, som har rammet laksenæringen. Er det knyttet til klimaendringer, eller er det ikke? Det er et usikkert spørsmål. Kan det være sånn at en sånn algeoppblomstring, hvis den inntreffer hvert 50. år, så er det sånn shit happens, ok, det lever vi greit med. Skjer det hvert 10. år, så kan det bety at den risikoen knyttet til den type skade er så stor at de må tenke nytt rundt hele den næringens virksomhet. Da. Sånn at når en da ser på det som er knyttet til da, altså klimaendringer og risiko knyttet til klimaendringer, så dukker det opp en haug med spørsmål. Som da beslutningstakere, enten det er i politikk eller i næringsliv, eller i administrasjon rundt omkring, må stille seg og haka av. Og i mange tilfeller så kan det være sånn at jaha, dette her er greit, dette her behøver vi ikke. Altså, vi har sjekket ut at det er i orden, vi kan fortsette, vi kan gjøre det vi har tenkt. I andre tilfeller så må en da ta andre beslutninger enn man ville ha gjort uten at vi hadde klimaendringer som truer. Dette her kan dere lese mer om i både i kortversjonen i det vi har gitt ut, og ikke minst i klimarisikoutvalgets NOU for de som vil gå i dybden. Det er den fysiske klimarisikoen. Så skal vi hoppe over til overgangsrisikoen, som jo handler om all type risiko som oppstår i skiftet mot nullutslippssamfunnet. Det handler om politikk. Det handler om teknologi, det handler om markedsendringer. Hvis en ser det da, som et øyeblikk da, på makronivå i Norge, så kan vi være helt sikre på at oljen blir mindre viktig i norsk økonomi. Det er alle enige om. Så vet vi ikke hva klimapolitikken vil komme til å bety for oljeressursenes verdi. Generelt så kan vi si jo strammere klimapolitikk, jo mindre blir oljen og gassen verdt. Det er det store bildet, og det er i hvert fall sånn på lang sikt. På kort sikt så kan det være sånn at gass i en periode blir mer lønnsomt og har større verdi. Men i det lange bildet, ingen tvil om at oljeressurser blir mindre verdt, gitt at vi lykkes med klimapolitikken. Så skal jeg ta med det. Dette er en sånn graf som jeg er kjempeglad i. Jeg synes den er utrolig illustrerende, men du skal ha nerda litt med sånne energiscenarier og sånt for å se den. Poenget er følgende. Hvis vi fortsetter med olje og gass som før uanfektet, og dette er globalt, av klimatrusselen, klima og forventning om sterke klimapolitikk, og bare kjøre på, investere mer enn vi investerer i tråd med historiske data og erfaringer, og så inntreffer det en rask endring i etterspørsel og normsett. Og så ramler verdiene. Og så vi investerer langs den grå stipla øverst, og så skjer det noe dramatisk på et eller annet punkt der langs den oransje streken,
Og så oppstår det da et gap som vil bety at det mye såkalte stranded assets ute og går, altså at oljeressurser får mindre verdi. Dette det verste scenariet for norsk økonomi. Og fortsatt vi på makronivå. Så det jo sånn at når en ser på det som handler om med klimapolitikk å gjøre, så finnes den på alle nivåer. Altså all klimapolitikk er lokal i den forstand at den har lokale virkninger, men politikken defineres jo på alt fra på FN-nivå med Parisavtalen, på EU-nivå. Norge jo for alle praktiske formål klimamedlem i EU. Og det betyr at alt som regulering på det europeiske nivået får virkninger her i landet. Og så har vi den nasjonale og den lokale politikken. Og skal du ta beslutninger i dette her kaoset, så må du altså ha et blikk på hele denne rekka da, fra Parisavtalen og ned til kommunestyrene. Og nå jeg da ekstremt opptatt av CO2-prisen som betydning her. Altså CO2-pris, kostnaden å slippe ut CO2, det jo sett på som hovedvirkemiddel i realiteten for å få dette skiftet til å gå fortere. Og CO2-prisen den slår inn på mange måter. Altså når strømmen har vært dyrere i vinter enn normalt, så har det i hovedsak sammenheng med at prisen på CO2-utslipp har gått opp i Europa. Det er kontraintuitivt at vannkraftnasjonen skulle få høyere strømpriser når CO2-prisen øker. Men det det som skjer på grunn av sammenhengene i prisdannelsen i kraftmarkedet. Det er komplekst, men det sånn det er. Så det å overskue virkningen av økte CO2-prisers betydning for ulike deler av økonomien, det blir veldig viktig når en skal se på dette her. En eller annen type beslutning knyttet til en del av næringslivet i lys av klimapolitikk. Bare på det lokale nivået så tok jeg med den saken der kom i går. Det var altså et spørsmål om det bør innføres lokal vetorett for vindkraftverk i Norge. Og vi har jo da sett noen eksempler på at den her i strøket, at det stor risiko også knyttet til fornybar energi. Det ikke noe gratis lunsj for noen å gjennomføre endringer, sånn at det å bygge, om en da for 10 år siden var helt sikker på at det var riktig, og alle var enige og full backing på Stortinget og sånn, vi skal bygge vindkraft, så det ikke sånn når det da kommer til støkket, viser det seg. Sånn at lokal politikk kan også ha stor betydning, for eksempel for et kraftselskap som skal bygge, i dette tilfellet av vindkraft, men det kunne vært brukt mange andre eksempler. Altså dieselforbud i storbyer et eksempel som kan slå inn og virke på akkurat samme måte for innenfor bil- og transportsektoren, for eksempel. Og da går vi til et annet område her, og det teknologiutvikling og hvordan det kan tenkes å slå inn. Dette her var en sak jeg så her forleden uke. Bertelsten har importert og solgt Mercedes-Benz og Peugeot i Oslo-området i 100 år. De har for få elbiler. De har for liten elbilandel i forhold til det totalmarkedet, og må ta ned sin virksomhet i påvente av at Mercedes og franske bilprodusenter får opp elbilandelen sin. Og det jo da den summen av politikk og ny teknologi som endrer markedet for Bertelsten. Altså summen av elbilinsentiver og at noen da kjappere på labben med å utvikle elbiler, som har forandret deres rammene for deres virksomhet. Så har vi flyskammen. Og det er sånn, altså kanskje vi en sånn der før og etter Greta Thunberg. Altså et normsett som i samfunnet var annerledes før denne kampanjen og dette tok av i fjor høst, enn hva vi vil se etterpå. Det finnes noen sånne historiske paralleller som en kan dra, men at vi forandrer holdning, og at ting som var helt ålreit, som å røyke inne, da. Røyke i bil, det var jo da vi vokste opp, var helt innenfor. Men det jo nå sett på som fullstendig absurd å sitte inne i en bil og røyke sigaretter.
kanskje det en lignende forandring i norm som inntreffer her. Den har da, altså SAS har da begynt å se det i Sverige på antall solgte billetter, ikke i Norge ennå. Nå sa jeg i dag, det var en brite som var ute og snakket om at vi nå måtte skatte dette her ordentlig. Og kanskje det da får en endring i forhold til flyforbruk. Det var også, så jeg, i Frankrike forslag om å nå forby fly på noen korte distanser. Så Paris-Bordeaux på europeisk nivå, Schiphol-Bryssel, Amsterdam-Bryssel. At det altså strekninger som det ikke gir noen mening å fly folk på, det de kan ta tog i. Og da, ok, så vinner da, det en eller annen grønn politiker som får backing fra det og stiller krav om det, en eller annen regjeringsforhandling i Nederland, og vipps, så det forbudet mot flytrafikk mellom Schiphol og Zaventem Airports innført. Og stakkars KLM og Brussels Air, som da mister inntekter på en sånn type endring. Dette tror jeg kan, altså ting som kan komme til å inntreffe her. Så når vi da igjen begynner å stille spørsmål, hvordan det denne omstillingen påvirker næringsliv, så må en da igjen begynne å hake av. Hva skjer med næringslivet i min kommune, min region, i denne overgangen? Er det mange bedrifter som får det tøffere når oljen blir mindre, får mindre betydning? Og da snakker vi ikke om en sånn konjunktursvingning. Da snakker vi om en strukturell nedgang, og det noe annet. Hva betyr det for skatteinngang og sysselsetting hvis det inntreffer en sånn type forandring? Det nok grønne arbeidsplasser underveis? Kan vi gjøre mer for å dempe ulempene knyttet til denne omstillingen? Og også kanskje noe vi må være mer og mer oppmerksom på, altså hva slags type sosiale eller fordelingseffekter har den ene eller den andre endringen som kan tenkes å inntreffe? Den siste kategorien er ansvarsrisiko. Jeg skal ikke bruke så mye tid på det, bare dra gjennom et par eksempler på det. Det ene dette. Altså at oljeselskaper holdes økonomisk ansvarlig for kostnader ved klimaendringer som inntrådt eller vil inntre. Dette jo særlig USA, som de jo konger på å saksøke hverandre. Og det mest av det der. Ved at dette var et tilfelle fra California. Vi har det i New York. Vi har noen som knyttet til mer sånn klassisk investorbedrageri-type logikk. Andre mer mot kort og godt. Ok, dere har ansvar sammen for 10% av verdens klimagassutslipp. Nå må vi bygge høyere, mer flomvern og sånn. Dere må ta 10% av regningen. Det den ene kategorien. Og så den andre som vi så da, som lokal her. Det var en sak fra forrige uke. Denne saken her har jo versert over lang tid i Gudbrandsdalen etter at det var en flom som tok et hus, og så ble det satt opp igjen, og så kom det en ny flom og tok det samme huset, og så ble det satt opp igjen. Hvem skal ta kostnaden med dette? Og da vant altså da Nord-Fron kommune. De fikk lagmannsretten med seg i forrige uke på at det gjensidig som skal ta kostnaden ved dette, ved den siste gjennombyggingen også. Om den ender i en eller annen om høyesterettsavgjørelse, aner ikke jeg. Men denne type løsninger jo noe vi kommer til å se mer av fremover. Så det et poeng her. Og det det at og det tror jeg sånn som for Norge, for oljelandet Norge, som viktig å ha med seg. Og dette da et sitat fra Klimarisikoutvalget. Altså, selv om da en saksøker ikke skulle vinne fram, så det likevel en kostnad ved å bli saksøkt. Altså, hvis da liksom, Maldivenes finansminister går etter oljefondet og vil ha liksom kloa i en slant derfra, så kan vi være ganske sikre på at Financial Times vil gjøre et nummer ut av det. Ikke sant? Omdømmetap. Den nest siste foilen jeg skal vise dere denne. Og det et
analyseverktøy som hentet fra det som heter Task Force on Climate-Related Financial Disclosures, som mye av rammeverk og grunnlaget for det arbeidet som pågår. Dette det var den britiske sentralbanksjefen som tok initiativet til det. Han satte Michael Bloomberg til å lede arbeidet med det, og så lagde de da en svær rapport som inneholder mye informasjon, og som i første rekke har som oppgave å tvinge selskaper til å rapportere i henhold til en bestemt standard. Men dette skjemaet kan brukes overalt. Det kan brukes av en kommune for å se hva slags trusler er det som møter oss, hva slags muligheter er det vi har, hva slags betydning vil det ha for økonomien. Det kan brukes av et land, av et selskap, av en industrisektor som hjelp for å analysere og stille de riktige spørsmålene. Er det noe her vi må være opptatt av og passe på for vår del? Så skal jeg avslutte med den. Det liksom kjernen i dette. Fortell oss hvordan du skal tjene penger hvis klimapolitikken lykkes. Fortell oss hvordan du skal tjene penger hvis klimapolitikken lykkes. Det er på mange måter den helt avgjørende spørsmålet å kunne svare på i en verden der klimapolitikk og regulering av forskjellige slag blir viktigere og viktigere.